Takk, president. I anledning av presentasjonen av regjeringens nordområdemelding så har det kommet fram at det samiske der nesten fraværende i rapporten. Samtidig kom det fram påstander om at 98% av arealene i nord uutnyttet. Ytterligere så viser jo tall for 2014 at regjeringen i liten grad bruker konsultasjonsordningen sammenlignet da med tidligere år. Og hvis dette medfører noe riktighet, hva vil statsråden gjøre for å rette opp i dette? President, regjeringen la frem rapporten om nordområdepolitikken Nordkloden mandag 10. november. Rapporten gir en oversikt over hva regjeringen allerede har oppnådd i nordområdepolitikken og redegjør for regjeringens hovedsatsingsområder. Rapporten er ikke ment å skulle gi en fullstendig fremstilling av alle politikkområdene som har betydning for nordområdene. Når det gjelder samiske interesser, er regjeringen opptatt av at samene selv på en aktiv måte kan delta i prosessene og kan nyttiggjøre seg de mulighetene som utviklingen i nord kan gi. For å sikre at ulike interesser ivaretas, legger regjeringen vekt på å ha en god dialog i utbyggingssaker mellom myndighetene, Sametinget, lokalbefolkningen og næringsaktører som reindriftsnæringen. Regjeringen vektlegger at dialogen med urfolk fremkommer klart i regjeringens vektlegging av dialog med urfolk fremkommer klart i nordområderapporten. I tillegg nevnes flere tiltak av betydning for samisk kunnskap og internasjonalt samarbeid, blant annet etablering av et felles nordisk samisk språksenter, Samisk høyskoles arbeid med samisk tradisjonell kunnskap og arbeidet med internasjonal reindriftssenter. Påstanden om at 98% av arealene i nord uutnyttet, som representanten Lauvås viser til, ble uttalt under næringslivskonferansen Agenda Nord-Norge og er hentet fra rapporten Nord-Norge i verdensklasse. Uttalelsen må således stå for forfatterens regning. Det er etter min mening viktig å skille mellom ubebygde og uutnyttede arealer. De store delene av arealene i nord som benyttes til reindrift og utmarksnæringer er det selvsagt ikke naturlig å karakterisere som uutnyttede. Representanten Lauvås nevner også konsultasjonsordningen. For regjeringen er det viktig å konsultere med Sametinget og eventuelt andre samiske interesser i de sakene som er omfattet av konsultasjonsprosedyrene. Antallet konsultasjoner vil kunne variere fra år til år på bakgrunn av hvilke saker som er til behandling. Viktige saker regjeringen har konsultert om hittil i år er blant annet endret mandat for arbeidet med Nordisk Samekonvensjon og opprettelsen av et offentlig utvalg som skal gå gjennom gjeldende ordninger, tiltak og regelverk for de samiske språkene i Norge. Regjeringen er for øvrig opptatt av å ha god dialog og møter med samiske interesser, også utover de formelle konsultasjonene. Både departementene og øvrige statlige myndigheter har omfattende kontakt med Sametinget, både politisk og på administrativt nivå. Representanten Lauvås til tilleggsspørsmål. Ja, takk for det, president. Kan statsråden da opplyse om hvorfor Sametinget ikke har blitt konsultert slik som Sametinget selv har ønsket på områder som angår da endringer i reindriftsforvaltningen, salg eller privatisering av statsskog, regelendringer for fiske av kongekrabbe som noen eksempler. Vi har jo Høyres egen sametingsrepresentant Ellen Kristine Saba som kritiserer sin egen regjering og mener at man da ikke har fulgt opp konsultasjonsordningen og er skuffet over dette. Så hvorfor velger regjeringen å ikke bruke konsultasjonsordningen slik Sametinget selv ønsker? Statsråd Sanner. President, det kan nok være ulike synspunkter mellom regjeringen, departementer og Sametinget om hvilke saker det skal konsulteres på. Vi mener at vi forholder oss til det som er sedvane på området og de prosedyrene som gjelder for konsultasjon med Sametinget. Så vi oppfyller konsultasjonsplikten, og vi har god dialog med Sametinget. Jeg synes kanskje heller at representanten burde heller trekke frem de sakene hvor vi har fått fremdrift på det samme politiske området. Det at vi nå har fått i gang igjen forhandlingene om
om en nordisk samekonvensjon som stoppet opp under det rød-grønne styret, at vi nå har fått nedsatt et offentlig utvalg som skal se på hvordan vi kan styrke de samiske språkene. Dette er viktige politiske saker som også har vært viktige for Sametinget, og hvor vi både har hatt god konsultasjon og god dialog og oppnådd så langt gode resultater i dialog med Sametinget. Representanten Lauvås til tilleggsspørsmål. Ja, takk, president. Ja, jeg ser at sametingsrepresentanten skal ha en alvorsprat med sine egne her, så vi får se hva det kommer ut av det, hva gjelder konsultasjonene. Men nordområdemeldingen er jo også en næringsmelding, slik som man kan lese det. Og president, vi ser i forslaget til statsbudsjett for 2015 at det kuttes til samiske formål. Det kuttes med 6 millioner til reindrifts- og landbruksnæringen over jordbruksavtalen, samt at det Sametinget ikke har fått kompensasjon for lønns- og prisvekst. Og da er det naturlig å spørre på hvilken måte mener statsråden at disse reelle kuttene på samiske områder skal føre til et oppsving i næringsutviklingen i de samiske områdene? Statsråd Sanner. President, nå er det jo riktig som Lauvås peker på at de 6 millionene det er en konsekvens av reindriftsavtalen og ikke budsjettet som sådan. Vi mener at vi har en god prioritering av de samme politiske formålene i statsbudsjettet. Og så er det jo også slik at samene også benytter seg av andre virkemidler enn de økonomiske bevilgningene som går gjennom Sametinget. Det handler om samferdsel, det handler om utdanning, det handler om tiltak gjennom Innovasjon Norge. Og det er riktig som det vel ligger i undertonen i spørsmålet at regjeringen satser sterkt på næringsutvikling og vekst og arbeidsplasser. Det er det viktigste virkemidlet vi har for å opprettholde bosetting i distriktene.